Hei folkens, vi har en liten update her. Vi har ikke vært ute på nett og ikke fått til så veldig mye på en stund, så vi har rett og slett funnet at vi skal slutte som band. Kødda! Vi kommer med en ny EP snart. It's gonna be fucking amazing. Og så husk Tory i september med Heart in Hand, Napoleon, Armasellinger. Kjøp billetter på forhånd for det kommer til å gå bam. Og så er det mye billigere, 120 kroner på nett og 200 i døra. Before you write yourself, you know? Yeah! Vi lever. Og så måtte jo Johannes slutte. Vi har med Christian Karsley. Karsley. Vi holder på å lage nye sanger til en kommende EP. Som kommer... til neste år. We don't know! Vi lager nye sanger til en kommende EP. Men... koster mer i døra. Det gjør det alle steder. Så er det en festival i Asker. Som... Husk også å få med turnéen vår i september med Heart in Hand.